Vi har to nye kvartfinalister klare. Og ikke bare de kvartfinalister, men de også tidligere Norgesmestre I diverse pokerøvelser. Vi snakker om Petter Solliberg og Thomas Iversen. Først og fremst, gratulerer med seier, Petter. Tusen takk. Var det tøff heads-up-match for deg I dag? Eller, du har jo vært en om tre. Ja, det har vært tre greier. Det har vært tøft. Ja. Du har hatt kontroll hele veien. Føler helt ærlig det. Jeg var veldig heldig nå I siste hånda. Ja, jeg så at det var fem og par mot seks og par, og du hadde femmerne. Det var vel sånn 14 big blinds deep, og ja, jeg skjøyde på og hadde vel... om man dobler der, så har vi nesten even stacks igjen, så det blir litt mer spennende, men ja, vi traff to alt her, så det livet mitt. Det lov å ha litt kli også? Det var lov. Det lov. Første cashen I headsupen, så det var på tide. Det kult! Ja, det gøy. Og Thomas Iversen, det ikke så mange år siden du vant NM Main Event I Dublin. Nei, det Fem år siden. Nå det på vei til en headsup-titel I Bratislava, eller? Prøv på det, da. Du klar over at du må etter kvartfinalen, etter at du vinner kvartfinalen, så motstanderen I semifinalen står ved siden av deg? Ja, såpass. Satser på at vi kommer dit, da. Ja, det sånn at vi skal ha et intervju med dere to om et par dager igjen, eller? Det virker litt sånn. Det ligger litt I kortene. vet du hvem jeg møter med nå, eller? Du møter... vinneren av de, ja. Vinneren der. Det var det jeg tenkte. Og da, det vil si... det vil si... Han lurer seg unna. Børge! Børge! Ja, Børge vil ikke bli intervjuet på TV, men Børge har nå slått ut han som slo ut Øyvind Larsen, og han har selv slått ut Morten Klein I dag, så ja, ja, han har jo slått ut noen folk han også. Ja, han har vel samme som oss, tre. Du skjelver. Ja, det skal bli gøy, Børge, god kompis, så det blir ikke det. Det vanskelig å møte folk du kjenner godt som du er liksom vennskapelig med, og som du har spilt mye med? Du vil helst møte noen du ikke kjenner til, ja. Ja. Er det lettere å bare fokusere på pokeren, eller det... Ja, jeg vet ikke. Jeg føler jeg kjenner mer gode bokspillere, og det mer det det ligger I. Så hvis du ikke kjenner dem, så regner du med at de ikke så gode? Ja. det greit. Hvordan det med deg, Syversen? Vil du helst møte noen du kjenner fra før, eller? Det blir litt sånn som Petter sier. Men dere to kjenner hverandre fra før, da? Ja. Det har vært det gamen, så... håper egentlig... Men kjenner du Børge også, eller? Ja. Så uansett, hvis du kommer deg videre, så møter du... Det blir en artig kamp uansett. Cola eller pest, det hva du sier. Cola eller Pepsi, eller pest eller cola, eller hva det heter for noe. Men gutter, nå skal dere få... Det ikke så lenge til kvartfinalene. Nå skal dere få lov til å ta dere en liten pust I bakken. Og så sier jeg bare lykke til begge to, og så ses vi I semien, gjør vi ikke det? Jo, gjør det. Vi ses I semien.